Visste ikke om jeg skulle si god morgen eller hallo. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny vlogg her på kanalen. I dag så tenkte jeg å vlogge. Det er søndag, og mamma kommer faktisk hit nå, fordi vi skal på visning! I min forrige video så fortalte jeg jo dere at jeg skulle flytte, men vi vet ikke noe mer. Vi har liksom, det blir første visningen nå, og denne visningen her er egentlig bare for morres skyld. Fordi jeg hadde veldig lyst til å se på denne leiligheten her. La oss bare vlogge. Før vi går videre i denne videoen her, så er det veldig viktig at du abonnerer på kanalen min. Det kan du gjøre her, det er helt gratis å abonnere. Husk også å bli en del av VIP, så får du varsler hver gang jeg legger ut video, og det vil du jo ikke gå glipp av. Husk også at alt av merch er tilgjengelig på nettsiden. Alt er tilbake på lager, så hvis du har lyst til å bestille hva som helst, så kan du gjøre det nå. Og mest sannsynlig få det før jul, hvis du bestiller liksom nå. Nå har Lucifer sånn klikket helt igjen. Oi! Nei! Du bare angrep meg! Lucifer! Det gjør vondt! Au! Nei! Au, au, au! Ser dere de nydelige sokkene jeg har på meg? Isabelleshop.no. Au! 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 Ja, vi vet det. Du trenger ikke å si det så mange ganger. Da er vi her. Og det er en så kul bygning, fordi altså, grunnen til at jeg ville på denne visningen her, det er fordi at det har vært en silo, og nå er det leilighet. Har du min munnben? Mm. Jeg og isabelleshop.no. Hei! I'm back! Hei, baby! Skal du oppi der, og så skal vi ta oss en liten kjøretur? Da var jeg hjemme fra visning, og jeg skal egentlig bare opp hit, hente Lucifer, og så skal vi dra. Fordi, ok, nå skal jeg... Det er så koselig. Fordi hun, jenta, hun som ga meg Lucifer, hun spurte om vi ville komme en liten tur, koronavennlig selvfølgelig, besøk, slik at, fordi hun savner Lucifer. Så jeg bare, oh my god, ja, så skal Lucifer møte moren sin og broren sin for første gang. Eller han har jo vært med dem før da, men han husker jo ikke de, ikke sant? Og det er så gøy, oh my god. Jeg både gruer meg og gleder meg. Altså, hun jenta er så søt. Og hun har jo fulgt meg ganske lenge og sånn. Det var hun som sa sånn, oh my god, vil du ha katt? Vi har kattunger. Og hun bare sånn, hun har liksom kjøpt bursdaggave til meg, som hun har hjemme, som jeg skal få. Og hun er så søt, så jeg tenkte å ta med meg noe som ikke har kommet ut på... Nå fikk dere et lite hint her. Jeg skal ta med meg den greia her, som ikke har kommet ut på isabelleshop.no enda. Det kommer i slutten av desember, og den her er altså så jævlig bra. Altså, dere burde glede dere. Dere må følge med på Isabelleshop, fordi det kommer ut noe som er helt fantastisk. Og det tenkte jeg å gi til hun i gave også. Altså, klokken er bare 4, og det er allerede liksom helt mørkt ute, så jeg tenker at vi bare må stikke nå. Det blir så gøy! Ah, ok, da er vi fremme. Jeg gleder meg! Altså, Lucifer skal møte broren sin. Og moren sin. Jeg tar på munnen min, jeg er sånn, you never know. Isabelleshop.no. Hallo, jeg tør ikke å gå inn. Jeg er alene. Jeg hater sånn her. Jeg blir redd. Er du klar, baby? Fukker. Hallo. Du fant fram. Ja, men herregud, det var vanskelig i mørken. Det var så mørkt på veien. Det var skummelt å kjøre. Jeg vet, han har blitt kjempestor. Dere har ikke katteluke, dere? Nei. Nei, ok. Så bra. Jeg har noen gave til deg, Jasmin. Jeg har noen gave til deg, eller? Det er noe som ikke har kommet ut på Isabelleshop enda. Så det er hemmelig. Tusen takk. Vær så god. Å, tusen takk. Du kan ha det. Du har kommet ut. Så fin t-skjorte du har, da. Takk.
Ja. Hallo. Dette er det gamle hjem. Du kan ikke være så skeptisk da. Jeg lover, jeg tar deg ikke med til et farlig sted, altså. Hallo. Se, mammaen til Lucifer. Hei, mor. Kan du hilse på sønnen din? Nei. Nei. Det er Linnea, venninna til Jasmin. Se så fin genser hun har på seg. Ok, de er så søte. De har tatt med seg masse greier som jeg skal gi autografen på. Det er så hyggelige jenter. Se, der er broren til Lucifer. Ok, ikke slåss nå da, please. Nå blir det drama her. Nei, Lucifer bare stikker av. Dere har møttes før. Det Lucifer er jo helt sjef. Han bare sitter der og bare... I don't care about you. Du er så flink! Ok, så nå skal jeg åpne gaven min fra Jasmin. Sjokoladepeppekaker. På Duftlys. Jeg elsker Duftlys. Hallo, ser du ikke vi det er oss? Oh my god! Hallo, det var så fint. Tusen takk. Det var veldig koselig. Lucifer ved siden av her satt oss i bilen igjen for å kjøre tilbake hjem. Og altså, det er så mørkt og jævlig å kjøre nå. Altså, jeg får helt panikk. Og det var sånn, da jeg kjørte hit i stad, så var det jo sånn skummel vei, ikke sant? Sånn helt mørkt. Og jeg fikk jo helt panikk. Jeg kjørte kanskje i 20 i 70-sonen da. Ok, en, jeg hater å kjøre bil. Og så hater jeg spesielt å kjøre bil når det er mørkt ute. Det er jo... jævlig skummelt. Og så kjører det en bil bak, det skjedde i sted. Og jeg ble helt sånn der, hallo! Måtte vinke sånn bak på han. Fordi jeg kjørte foran, og så var det en bil bak meg, og han hadde jo på litt sånn fjernlysa. Så jeg så jo ingenting, og det var jo, nei, det var helt jævlig. Jeg skal ringe Julie faktisk, fordi vi har kranglet litt. Og jeg føler det er viktig å si også at det er helt vanlig å liksom være uenige og krangle med noen, og så ringer man, og så fikser man opp. Det er sånn man må gjøre. Nå vet ikke jeg hvor jeg skal kjøre, så jeg må sette på GPS-en også. Men husk på det at hvis du krangler med noen, dagens tips, hvis du krangler med noen eller har det tøft, så ring og fikse opp. Da har vi kommet oss trygt hjem, eller hva, Lucifer? Ja, var det gøy på besøk? Ja. Jeg tenkte å hoppe i dusjen, fordi jeg har ikke dusjet på 2 uker, kanskje. Jeg har jo fått en del kommentarer på at jeg er så skjoldete, og hvis du skal se sånn ut, Isabel, så gidder jeg ikke å se på videoene dine lenger, fordi du ser helt jævlig ut, liksom. Og du har hvite hender, og du har brunt ansikt. Kan du gjøre noe med det? Har jeg fått kommentarer på. Altså, jeg er jo ikke blind. Jeg har jo speil hjemme, liksom. Så jeg ser jo at jeg er skjoldete. Og det er rett og slett fordi at vi er i en pandemi, og jeg gidder ikke. Jeg gidder ikke å gjøre noe som helst. Det er jo ikke vits i å liksom begynne å skrubbe seg og smøre på ny selvbrunning og lalala, når man allikevel ikke skal gjøre noen ting. Oi. Ok, unnskyld. Unnskyld. Gjør dere også sånn med kattene deres? Ok, dere får ikke se på at jeg dusjer. Oh my god, ikke se på meg når jeg skal dusje. Herregud, creepy. Ja, slutt å se på da. Slutt å være creepy.